Hva du sier? Nå er det grunnen. Det er nesten blitt for lettvint inn i verden, hæ? Ja, fytte gris. Bare å koble opp fart sammen så det fungerer, vet du. Så går båten av seg selv, og så har vi heist til. Nå har vi suttet på autopilot et par timer, og vi har ikke rørt noe lenger. Åtte klokkninger og masse. Ja. Sånn her igjen vinner det aldri på Mjøsa. Det er fint det her. Han viner og spakner litt. Kommer han i le litt. Men det går unna fortsatt med over 7 knop. Vi er oppe i 9 knop i sted, hæ?